I denne videoen skal jeg snakke om den første kvadratsetninga, og jeg skal ta for meg en del måter å tenke på for hvordan du kan bruke den første kvadratsetninga. Jeg skal si litt om hva den er for noe, og skal vise et par eksempel der kvadratsetninga er i bruk. Kvadratsetningene de er en snarvei. Vi har første kvadratsetning som jeg skal gå gjennom i denne videoen, og så vil det være to videoer til som tar for seg andre og tredje kvadratsetning. Og dette handler om at vi har to parenteser, to like parenteser, slik som for eksempel her, og vi skal multiplisere disse sammen, slik at eksempelet mitt her 2x pluss 1 ganger 2x pluss 1. Der kan vi bruke den vanlige regelen for å multiplisere to parenteser, altså at du først tar det første leddet i den første parentesen og multipliserer inn med de to andre leddene i den andre parentesen. Deretter at du multipliserer det andre leddet i den første parentesen inn med de to andre leddene i den andre parentesen. I det første tilfellet så vil vi da få 4x i andre, altså 2x ganger 2x, det er 4x i andre, og 2x ganger 1, det blir 2x. Så når vi multipliserer det neste leddet inn, så får vi 2x pluss 1. Når vi så regner dette sammen, så får vi 4x i andre pluss 4x pluss 1. Og vi har et svar som vi kan stå inne for. Når jeg sier at kvadratsetningene er en snarvei, så betyr det at du på en raskere måte kan finne fram til et svar dersom det er to like parenteser med to ledd som skal multipliseres sammen. Og det skal vi lære. Som jeg sa, så kan første kvadratsetning brukes for å komme fram til et svar mer direkte. Det krever nok litt øvelse for at du skal kunne se dette svaret direkte, sånn at det er tålmodighet som må til, en del oppgaveløsning som må til for at du skal kunne se direkte disse svarene. Forutsetningen for at du skal kunne bruke første kvadratsetning, det er at oppgavene er på forma a pluss b i andre. Og det eksempelet som jeg brukte først her, det er på akkurat den forma. Jeg skal nå vise hvordan du bruker reglene for den første kvadratsetningen. Og det er akkurat her at det vil bli litt øving, litt, til og med kanskje litt pugging for deg. Og jeg begynner med utgangspunktet her, a pluss b i andre. Og reglene her er slik. Det første leddet i denne setter du direkte i andre, slik at du får a i andre. Videre så tar du 2 ganger det første leddet ganger det andre leddet, slik at du får pluss 2 ganger a ganger b. Så du tar 2 ganger a ganger b i dette tilfellet. Videre tar du og setter direkte det siste leddet i andre også, slik at du da får a i andre pluss 2 ganger a ganger b pluss b i andre. Dette gir oss et svar som er slik: a i andre pluss 2ab pluss b i andre. Og så skal jeg vise det samme på det eksempelet som jeg tok først. Der hadde vi 2x pluss 1 i andre. Og vi bruker regelen på samme måten. Vi setter det første leddet i andre direkte. Og her vet vi at 2 i andre, det blir 4, 2 ganger 2. Og x i andre, det blir x i andre. Slik at da får vi 4x i andre. Så sier vi 2 ganger 2x ganger 1.
2 ganger 2x ganger 1. Og her samme regelen som her oppe altså. Du begynner med 2, multipliserer med det første leddet, 2x, og multipliserer videre med det andre leddet. Her vil du få 4x. Og så siste leddet i oppgaven 1 som du setter i andre. Da får du et svar som 4x i andre pluss 4x pluss 1. Og her ser du kanskje allerede at når du har lært deg rekkefølgen, første ledd i andre, 2 ganger første ledd ganger andre ledd, og så det andre ledd i andre, så kan du ganske kjapt se svaret i oppgaven. En annen måte å se løsninger på disse oppgavetypene her å ta utgangspunkt i et kvadrat. Og det å sette noe i andre på denne måten her blir også kalt å ta kvadratet av noe. Hvis du tar kvadratet for eksempel av 2, så får du 2 ganger 2, som 4. Tar du kvadratet av 3, så får du 3 ganger 3, som 9. Og det vi gjør her, det å ta kvadratet av 3x pluss y. Og dette skal jeg forsøke å vise ved hjelp av at vi har et kvadrat her, som så deler videre i noen mindre deler. Her har jeg da et lite kvadrat, et litt større kvadrat, inni utgangspunktet, og så har jeg 2 rektangel. Og jeg setter nå inn disse ledda i oppgaven i dette kvadratet. Vi begynner med å liste opp 3x, og så får vi y, og da har vi 3x pluss y denne veien, og vi har 3x pluss y den veien her. Og da ser vi at vi kan finne arealet av disse forskjellige firkantene, rektangler og kvadrater, ved å multiplisere med sidene. Og hvis vi begynner med det rektangelet her, så jo det 3x ganger y, som blir 3xy. Og tilsvarende vil vi få for dette rektangelet her. Den lille kvadraten, den y ganger y, som y i andre. Og det store kvadratet blir 3x ganger 3x, som 9x i andre. Og da har vi funnet skal vi kalle de komponentene som vi trenger for å kunne regne ut arealet av kvadratet av denne her. Og hvis vi i hodet nå først tenker etter hva det skal bli, så vet vi bruker reglene. Det første leddet skal bli i andre. Så 3 i andre, det 9. X i andre x i andre. Så da har vi 9x i andre. Og så får vi 2 ganger 3x ganger y. Det blir 6xy. Og så har vi y i andre som den siste. Sånn at hvis vi nå bruker hoderegninga her, prøver å ha et svar i hodet, så skal svaret her mest sannsynlig, når vi viser det blir 9x i andre pluss 6xy pluss y i andre. Og det kan du se her også. Du har 3xy pluss 3xy, det blir 6xy. Det er 9x i andre, og du har y i andre. Så skal vi se om vi får dette svaret. Ja, 9x i andre pluss 6xy pluss y i andre. Så hvis ikke du greier å se direkte svaret ved å bruke reglene her, så kan du få lov til å stille opp et kvadrat på den måten her, deler opp, og så finner du arealet av de forskjellige figurene, og legger dem så sammen for å finne endelig svar. Det må jo sies at det kanskje ikke like lettvint som å bruke reglene, men da vil du finne det riktige svaret. Jeg skal nå ta for meg et par eksempel,
Og vi begynner med et eksempel der vi har a pluss 3b i andre. Og vi setter inn ved hjelp av å bruke reglene. Vi tar det første leddet i andre, slik at vi får a i andre. Så har vi 2 ganger det første leddet ganger det andre leddet. 2 ganger a ganger 3b. Og deretter så setter vi det andre leddet i andre også. Og da får vi 3 i andre som 9, og b i andre som b i andre. Og da får vi a i andre pluss 2 ganger a ganger 3b pluss 9b i andre. Regner vi sammen dette, så får vi følgende svar. A i andre pluss 6ab pluss 9b i andre. Og her må jeg si at vanligvis ville jeg hatt dobbeltstrek under svaret, men det gikk ikke an med Word i dette tilfellet, så da får vi prøve oss uten. Men her skal det selvsagt komme dobbeltstrek under svaret når du fører. Vi går videre til et eksempel til. 5x pluss 2y i andre. Og her setter vi også det første leddet i andre, slik at vi får 5 ganger 5, eller 5 i andre. Det 25, x i andre. Så har vi 2 ganger 5x ganger 2y. 2 ganger 5 ganger 5x ganger 2y. Og vi har 2y i andre som blir til 4y i andre. Vi regner sammen og får 25x i andre. Pluss 20xy pluss 4y i andre. Da er vi kanskje kommet dit at vi kan bruke regelen direkte, og vi ser på a pluss 4b i andre. Da vil vi se at a i andre, det første leddet, tenker vi direkte. Så har vi 2 ganger a ganger 4b, og det 8ab. Og så har vi det siste leddet i andre, som blir 16b i andre. Og så kjapt som det kan du fint løse disse oppgavene med litt trening. Men trening her altså viktig. Viktig å være tålmodig for å få disse setningene på plass. Vi går gjennom en litt større oppgave også. Her har vi 3x pluss y i andre minus 2x pluss 3y i andre. Og vi begynner med å finne kvadratet av den første parentesen og den andre parentesen. Og her velger jeg å la løsningene stå i parentesen, fordi at vi her har minus foran den andre parentesen, som jo betyr at når vi skal løse vekk, eller løse opp parentesene, så vil fortegnet inni parentesen bli snudd om. Vi får at 3x i andre, det blir 9x i andre, ja. Vi får 2 ganger 3x ganger y, som blir 6xy, og så får vi y i andre. Det var den første parentesen, og vi la parentesen stå rundt. Her har vi 2x som vi setter i andre, da får vi 4x i andre, og så har vi 2 ganger 2x ganger 3y, som blir 12xy, og så har vi 3y som vi setter i andre, og det gir oss 9y i andre. Videre så løser jeg opp parentesen. Og i den første parentesen så det jo ingenting foran her, som betyr at det et pluss foran eller det positivt, så da kan vi da fortegnet stå inni som om ingenting skulle ha skjedd. I den neste parentesen så må vi snu om på fortegnet fordi at vi har en minus foran. Så da får vi minus 4x i andre, vi får minus 12xy, og vi får minus 9y i andre.
Og når vi nå regner sammen, så må vi regne sammen de leddene som like. Og da har vi ett ledd med x i andre. Vi har to ledd med xy. Unnskyld, vi har to ledd med x i andre. Vi har to ledd med xy, og vi har to ledd med y i andre. Og da velger jeg å gjøre det slik at vi har 9x i andre minus 4x i andre. Det gir oss 5x i andre. Så har vi 6xy minus 12xy. Det blir minus 6xy. Og så har vi y i andre minus 9y i andre, som gir oss 8y i andre. Og her har vi dobbeltstrek under.